Arma Hegseth presenteres av Akademiet, Mentra by Sats og Dr. Droppin Psykologi. Vegard, han jo utrolig skeptisk til alt som ikke befinner seg i Stokke og som ikke har hvit vest med matchende hvit t-skjorte. Så denne sesongen her så har jeg egentlig planlagt å utfordre Vegard litt, eller jeg har utfordret han til å oppsøke miljøer han skeptisk til. Og vi skal se første episode nå av Vegard skeptisk til, og første episode så sendte jeg han på Sex & Blitz. Ja, det var veldig alternativt. Fra hjem. Fra hjem. At det eneste jeg vet at det er noe med sex. Hei. Hallo. Her kommer jeg. I dag så skal du få være med på Oslo Sex & Blitz Festival. Du har tatt en test. Ja, det har jeg. Ja. Det gjorde jeg. Jeg nyter best å kjenne på dominans og eller under dådig. Det er meg. Kall meg en hore, pleier jeg å si. Du ble oransje. Du liker nydelse, sensualitet, intimitet. Yes. Nå skal du få lov til å være med på et tempel, der man skal gå gjennom alle fargene. Ja. Rød farge. Det handler om biologiske behov. Jeg driter den, liksom. Det veganer her. Vi går inn i neste farge. Oi! Vent, vent, hvor skal jeg? Tromba! Ja! Skal jeg gå og hente den pisken, og så skal du piske den? Her har du klikket for deg, eller? Ja. Står jo der inne og har pisket en mann i 50 år. Hva faen tror du? Hva faen er det? Du synes jeg er uvanlig med det. Nei. Artig spørsmål. Nei, det er jo det at jeg står der inne og faen meg... Det liker for faen meg noen kjører en jævla jernstang oppe i rassalen. Siden det ble litt mye for deg dette, så skal du få lov å prøve noe en til en, en farve en til en. Og da skal du få lov å prøve healing, okay. Som er den hvite fargen. Healing, ja. Og åndelig aspekt. Å, herregud. Ja. Det var veldig hyggelig. Det var rart. Litt rart. Eller ikke rart, men sånn for meg. Ja. Det ble en veldig fin opplevelse til slutt, da. Ja. Jeg er jo forelsket i han Rafaele og kjæresten. Verdens nydeligste mennesker. Jeg klarer på en måte ikke å gå rundt og late som at jeg er en geopard inne i rommet der og skrike og belge og holde det gående. Veldig gøy at de gjør det, så det er veldig sånn forfriskende. Men jeg personlig har aldri vært mer fornøyd og glad for at jeg nå skal ta en veldig dyr taxi ned til Aker Brygge, hvor jeg nå skal hente min Porsche Taycan og kjøre hjem. Rett og slett. Sånn fungerer jeg.